Det må være noe fra Dude Perfect. Det vanskeligste trikset på en basketballbane. Noen står med joystick på. What? Å skyte og score fra sin egen målstrekk, en full court. Og vanligvis på YouTube, fra min erfaring, så er det fake. Wild. Oi! Damn. Nei, det var helt sykt. Helvetes bra jobba, altså. Å, herre! Oi! Det hadde jeg aldri klart. Damn! Det var helt sykt! Hvor mange meter var det der, da? Det er sykt. Å, herre! Det er helt sykt! Nei, nei, du skal ikke gjøre det jeg tror du skal gjøre. Here for trickshot madness. I want something overworldly. This will surely be watched time and time again in the years to come because Lord of Extreme Level has completely transformed trick shooting as we know it. Extreme Level has an undeniably cool, world record-breaking trick shot performance that tests the boundaries of science. It's intricately insane. Worldwide, it will leave millions stunned. But it comes down to a simple choice, really. Get busy scoring. Or get busy dying.